Ja, vi er da over på noe nytt som har med brøk å gjøre, og det er utviding og forkorting av brøka. Utviding, første tingen her. Av brøka, det vil si at du ganger, teller og nevner med samme tall. Fortsatt vil brøken ha samme verdi, men du vil få flere deler i brøken. Og du vil også få flere skraverte deler i brøken. Så vi kan jo starte med det vi startet med helt i begynnelsen, nemlig to tredjedeler. Og det tegner man jo, som du kanskje husker, omtrent sånn som det her. Skravere, man tar to tredjedeler her. Hvis jeg nå skal ta og dele denne brøken i flere deler, så gjør jeg det som kalles for utviding. Så jeg kan jo ta, og så dele hver av tredjedelene i to. Og da får man til sammen seks deler her. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Og da har jeg utvidet brøken. Jeg har fått seks deler, og fire av dem er skravert. Og det gjør man ved regning da, på denne måten. To tredjedeler skriver man opp. Gange to. Gange to. Det vil si at jeg har delt alle brøkdelene i to. To gange to blir fire. Og tre gange to blir seks. Fire seksdeler er da det samme som to tredjedeler. Dette er fire seksdeler. Men det er jo det samme som den vi hadde til å begynne med. Den her. To tredjedeler. I gangen teller og nevner med samme tall. Vi får en brøk med samme verdi. Den har flere deler. Og det er også flere deler som er skravert i den brøken. Det går an å utvide med andre tall, for eksempel 3 eller 4 eller 5. Du kan utvide med akkurat hvilket tall du vil. Brøken beholder sin verdi, men teller og nevner blir større. Så vi kan jo starte med samme brøk. Utvide den med 3. Det vil si gange opp og nede med 3. Da får vi 2 ganger 3 blir 6, og 3 ganger 3 blir 9. Vi starter da med den her. Og vi ender opp med 3 deler av de her delene i 3. Det blir kanskje ikke så veldig vakkert. Vi har 3 her, 3 der er 6, og 9 til sammen. Og det er jo egentlig samme brøken som du ser. Der har vi da utvidet den med to tredjedeler med 3. Og utviding blir vanligvis brukt når du skal prøve å finne fellesnevner i brøka. Vi kommer tilbake til det. Men det går an å gjøre den motsatte operasjonen, som kalles for forkorting. I forkorting, da deler du teller og nevner med samme tall. Med samme tall. Så de tallene som står i teller og nevner må da være sånn at begge to kan deles på samme tallet. Vi kan jo ha et eksempel her. 12, 24 deler. Begge de tallene der kan jo deles på flere forskjellige tall. De kan deles på 2. Hvis jeg deler den på 2 og deler den på 2, så får jeg en brøk med samme verdi, altså 6 tolvdeler, som den første. Det er bare at jeg har fått færre brøkdeler. Så når vi forkorter, så får vi færre brøkdeler
og færre skraverte deler. Den samme brøken kan også forkortes med 3, 12, 24 deler. Deler teller på 3 og nevner på 3. 12 delt på 3 blir 4, og 24 delt på 3 blir 8. Og det er også da den samme som den første brøken. Vi kan også forkorte den med 6. 12 delt på 6 blir 2, og 24 delt på 6 blir 4. Og vi kan til og med forkorte denne brøken med 12, når vi deler både opp og ned med 12. Og da får vi 1/2. Men her til slutt da, så har vi fått en brøk som er så liten som mulig, som har samme verdi som 12, 24 deler. Og forkorting, det er noe vi gjør når vi skal prøve å finne og forenkle brøka og finne det best mulige svaret på en oppgave. Det kan virke litt meningsløst akkurat nå, det her som jeg sitter og surrer med her. Men det er noe du stadig vekk får bruk for når du driver og regner med brøka. Fordi det stilles krav til at du kan bruke den når du regner med pluss og minus med forskjellige nevnere. Og når du skal forenkle svarene på brøkregnestykket. Nå da så skriver jeg opp noen oppgaver som har med akkurat det her å gjøre. Den første går da på utviding. Utvid brøkene med 6. A, 2 tredjedeler, er lik, altså B, 2 femtedeler, er lik. Så kan vi ta C, 3 sjuedeler, er lik. Og så det 4 nideler lik. Og så nummer 2. Den skal bare hete forkort brøkene. Hvis mulig. Den er kanskje litt stygg. Og da har vi denne brøken. 18 24 deler. Og så har vi da denne brøken, 3 nideler. Vi tar denne brøken, 27 24 deler. Her er det en uekte brøk, men det har ingen betydning. Den kan også forkortes. Eller kan den, det er oppgaven din. Da slutter vi av med 35-72 deler. Så du får prøve å gjøre denne oppgaven selv. Jeg skal vise løsningen etterpå.